Og det vi ble bedt om da I ligningen, I oppgaven, å ta utgangspunkt I generalbudsjettligningen, og sette inn for 11, 12, 13 og 14. Så løsning. Generalbudsjettligning. Den kan jeg bare skrive opp. Og den var R lik C pluss I pluss government pluss eksport. Og så, når dette blir ligning, så setter vi likhet rett under sånn. Og så kan de sette inn for C. Og så kan de sette inn for I. Og har vi noe å sette inn for G da? Har vi noe uttrykk for G? Nei. Så G kan vi ikke gjøre noe med. Kan vi ikke gjøre noe med G? Ok, jeg må bli med lær. Hva X-en da? Ja, pluss null. Så det noe fryktelig enkel. Og hva C? ...200 pluss 0,25... ...parentes... ...R minus T... ...og I da, hva det? 150 pluss 0,25... ...R... Minus 1000 R. Hva det vi har gjort så langt? Det eneste vi har gjort så langt å sette inn det ene inn I den andre ligningen. Jo, det var et godt spørsmål. Skal vi ikke sette inn verdien for T? Og det skal vi gjøre. Det helt rett. Men T var litt kortere enn 200, så det var litt dårlig plass. Men det vi har rett I det. Så vi skal sette inn 200 der. Skal vi se om vi kan viske litt så det blir litt bedre. R minus 200. Sånn. Så nå har vi satt inn alt som var oppgitt. Ok, og nå, det vi skal komme frem til da, det dette her. Så det vi foreslår at vi løser opp parentesene. Og hva gjør vi med alle små r'a? Flytter på venstre side, bra. Og hva gjør vi med alt annet? Det har vi på høyre. Så la oss prøve. Trenger vi egentlig den parentesen her? Den ytterste? Ja eller nei? Egentlig ikke, så vi kan bare skrive 200, for det står en usynlig pluss her, og da betyr det ikke så mye. Pluss 0,25 ganger R, hva det? Det 0,25 ganger R. Og 0,25 ganger 200 minus 50. Pluss, trenger vi egentlig en parentesen der? Nei. 150 pluss 0,25 ganger R minus 1000 ganger lille R pluss Gunnar, så vi ikke kan gjøre noe med.
Ser dere noe vi kan samle her? Noen brødre og søstre vi kan samle? Ja. Samle store herren. Kan vi samle disse der? Hva får vi da? Og så legg merke til hvordan de fører nå. Rett under sånn. Og hvor mange ærer har vi til sammen? Mange store ærer har vi til sammen? 0,5 ja, gange store ær. Skal vi ta og samle sammen tallet da? Hva minus 50 og 150? Pluss 100, pluss 200? Det 300. Har vi tatt dem? Hva som mangler nå? Minus 1000 her, må vi ikke glemme. Vi ferdig nå? Pluss Gunnar, ja. Det stemmer. Så at vi en strek der, og en strek der. Altså, vi har funnet at store R like en halv R pluss resten av greia. Og når vi skal komme hit, hva foreslår dere at vi gjør? Vi tar den karen der, på andre siden, og den her da, og den på andre. Da får vi. Jeg vil bare skrive opp denne ligningen en gang til. Altså den jeg satt strek under. Det ekstra mellomregning da, som vi egentlig ikke trenger, men gjør det bare fordi at dette første gangen, og så... Da store R lik... 0,5 gange store R pluss 300 minus 1000 R pluss Gunnar. Ok. Nå tar vi og tar den der på andre siden. Og så tar vi den på den siden. Og da får vi. 1000 gange R lik, og så kommer den på andre siden. Da blir det minus R. Pluss 0,5 R, pluss 300. Skal vi ha minus 1000 R? Nei, for den jo kastet over på andre siden. Pluss G. Vi begynner å nærme oss. We're closing up. Vi begynner å nærme oss. Hva gjør vi nå da? Ja, skal vi ta og legge sammen så her kanskje? Skal vi gjøre det først? Hva minus R pluss en halv R? Minus en halv R. Skal vi skrive opp det just for fun? Lik minus... Skal vi skrive en halv sånn da kanskje? Gange R. Pluss 300. Pluss G. Vi ganske nærme nå, altså. Hva skal vi gjøre nå? Ja. Hørte vi hva som ble foreslått? Skal vi gange med en tusendel, eller dele på tusen? Hva foreslår dere? Gange med en tusendel, eller dele med tusen? Eller er det samme ting igjen? Eller er det samme ting igjen? Se her. Se på dette her. Altså, min fantastiske favorittligning. Tomme ligning, det tomt utsagen egentlig da, men 7 lik 7. Så skal vi gjøre det på to måter. Metode 1, metode 2. Vi skal dele 7, ta 7 og dele med 3 på begge sider. For det er lov til. Da får vi 7 tredjedel, eller lik 7 tredjedel. Da deler jeg med 3 på begge sider. Men nå tar jeg hele den ligningen der, og så tar jeg og gange
den där med en tredjedel istället för. Och då får jag 7 alik 7 och istället gånga med en tredjedel och så tar jag gånga den med en tredjedel. Är detta samma tingen? It's your choice, Henry. It's your choice. Du kan göra det du vill. Om du syns detta är bäst, så gör det. Om du syns detta är bäst, så gör det. Kan du välja? Vad du syns är bäst, bara för att få en feeling med vad du syns. Upp med hand, vem är lika bäst detta? Okej. Okay. Vem lika bäst detta? Okej. Okay. Grejt. Och då gör jag sånt som de flesta är lika då, för det ena är lika bra som det andra. Ena är lika bra som det andra. Då bara gör jag sånt som de flesta syns det naturligt. Gör det så. Ja, hvorfor delte jeg på 1000 forresten? For da er det ganging, og så lenge det ganging, så har vi lov å kansellere. Og hva står vi igjen med? R er lik. Har disse her fellesnevner? Er det samme tusentallet som står under alle sammen? Hva kan vi gjøre da? Da er det sånn at hver enkelt av denne kan gå på deles med hvert enkelt av dem. Dere trenger ikke å slå opp det her i kompani, dere kan gjøre det for dere. Er dere som husker denne formelen? Hvis Bjørnar... Hvis Bjørnar er i kjelleren der, den samme, så er det det samme som å dele på hver enkelt av dem. Og da skal den tusenaren i kjelleren, og hvis du får en halv, og den tusen skal i kjelleren, så blir det 2 ganger 1000 i kjelleren. Og hva får du da? For da får du, blir en tusen der, da blir det minus 1 delt på 2 ganger 1000 ganger R pluss 300 delt på 1000 pluss Gunnar delt på 1000. Er vi i mål? Er dette det samme? Kan du gjøre litt til da? 2 ganger 1000 er... Så da kan vi, her kan vi nå spandere på, så bare skrive 2000. La oss gjøre det. Trehundredel på 1000 da. Så tar vi en nuller der mot en nuller der. En nuller der og en nuller der. Hva står vi av med? 3 tideler. Er dette? Og dette er det samme? Ja.